I oppgave 5-8 så skal vi trene på regnereglene for logaritmer. Men stopp en hal. Vi har jo nettopp etablert at logaritme er det inverse av potensa, altså eksponensialfunksjon. Så med andre ord, disse regnereglene her må være koblet mot regnereglene for eksponensialfunksjonen. La oss ta en liten titt på regnereglene. For eksempel, log av a og gange b er lik log a pluss log b. Det er en regneregel. Så hvis vi tar logaritmen av et produkt, så er det summen av logaritmen her. Har vi en tilsvarende formel for eksponensialfunksjoner? Ja, det har vi. Fordi hvis vi nå har x i at gange x i bt, sånn, så vet vi det at siden grunntallet er det samme, så kan vi summere. Egentlig ikke x her da, men 10. Siden logaritmen er 10, så kan vi summere eksponentene her. Okay. Så disse to der er på en måte de inverse formlene. Så det var 1, 2. Hvis vi nå tar log a deler på b, så er det log a minus log b. Og igjen så kan vi se på det her som samme som at hvis vi tar 10 opphøyd i a deler på b, er da lik. Så vet vi at da kan vi trekke ifra. Sånn er 10a delt på 10b, sånn. Så da kan vi trekke ifra eksponenten i nevneren. Så disse to her er også de kalde inverse formlene. Den tredje formelen som er svært, svært viktig for logaritmefunksjonene, er at hvis du tar log av et eller annet tall, x opphøyd i at, så er det det samme som a gange log x. Så den eksponenten der, det foran og kan gange. Og denne her er koblet mot dette her med å ta potens av en potens. Så hvis vi har nå 10 opphøyd i x opphøyd i a, så vet vi det at vi kan ta og gange. Så dette her ser jo sånn ut da, med parentes, ikke sant? Så du tar 10 opphøyd i x, det opphøyd i a, det er det samme som. Da kan vi gange, multiplisere x og a. Så da får vi 10 a gange x. Så her har vi tre kjente formler, og så har vi tre tilsvarende formler for logaritmer, som på en måte er de inverse formlene. Hvis vi nå bytter ut log med ln og 10 med e, så har vi akkurat samme formler. Og så vil jeg, før jeg går videre, snakke om en fare. Danger zone. Dette her med potens, så var det også en fare med potenser. Nemlig, hvis dere husker at vi tok, hvis vi nå tar x pluss y opphøyd i nt, så er det ikke
det samme som x I nt pluss y I nt. Det husker vi hadde en kjempelang oppgave om, helt I allerede første øving, hvor vi vet at her, har vi, her skal vi gange x og y n ganger med hverandre, og vi får massevis av ekstra ledd, ikke bare x I nt og y I nt. Så den ikke riktig. Vel, for logaritmer så har vi nøyaktig tilsvarende formel. Her ser vi at pluss lever ikke godt I lag med eksponenten. Og det samme gjelder for logaritmer. Så hvis jeg tar x pluss y her, så det da ikke lik log x pluss log y. Og dette veldig lett å gjøre den feilen her. Og hvis vi nå bytter med ln, akkurat likadan. Ikke lik logaritmen av x pluss logaritmen av y. Så pass på, sum inni logaritmen, no good. Da må du bare la den ligge. Og med denne lille oppfriskningen I reglene våre, så vi da I stand til å gjøre oppgave 5-8. Her skal vi da bruke regnereglene for å prøve å forenkle disse funksjonene så godt som mulig. La oss se på oppgave I. Så f av x lik logaritmen av kvadratrot av x gange e I x I annen. Sånn her. Vel, vi husker det at når vi ganger to tall inn I logaritmen, så kan vi egentlig bare ta summen av. Så da det lik summen av logaritmen. Av kvadratrot av x pluss e I x I annen. Så da brukte vi en av disse formlene som svarer til når vi ganger to potenser med hverandre med samme grunntall, så skal vi summere eksponenten. Her skal vi da ta Når vi da tar logaritmen av et produkt, så det lik summen av logaritmen. Men vi ikke helt ferdige her. Vi kan forenkle videre her. Ln til kvadratrot av x. Hva var kvadratrot av x igjen? En potens. Og ln og potenser, gode ting, de inverse. Så ln til kvadratrot av x da x I en halte. Pluss, her ln e oppi de x I an, ln og e, det inverse funksjoner, så da får vi en x I an. Sånn. Og nå vi snart I boks, så denne her kan vi ikke gjøre så mye med, men denne her kan vi gjøre litt med. Vi husker at har vi en eksponent, så kan dette foran tilsvare formelen for en potens av en potens. Så der har vi en halv ln til x pluss x I an. Den. Oppgave 2. Deilig lyd. F av x. Jeg liker ln til e3x dele på x I tredje minus 1. Sånn. Når vi har en brøk, så skal vi ta ln av telleren minus ln av nevneren. Telleren, det e I 3x, minus ln x I tredje minus 1. Og nå tar jeg parentes der for å vise at ln fungerer på, opererer på begge disse tallene her. Nå har vi at ln og e inverse funksjoner, så ut et 3x. Og her kan vi være fristet til å ta ln av x I tredje minus ln av 1, men det ikke rett. For ln og sum eller minus inni ln fungerer ikke godt I lag. Så da blir det det. X I tredje minus 1. Sånn. Ferdig. Oppgave 3. F av x Jeg lik ln x I tredje minus 1 med parentes I
Og siden vi har et, egentlig en sum her da, eller en differanse, fungerer ikke godt i lag med ln, kan ikke gjøre noe med det. Går ikke noe forenkle. Kan ikke skrive ln x i tredje minus ln 1. No good. 4. F av x er lik ln til x i tredje pluss 1. Ja, er det noe forskjell da? Vi har fremdeles to tall her som skal summeres da. Inni ln. No good. Ferdig. Går ikke an å forenkle. Så har vi f av x er lik e i ln x i tredje pluss 1. Men nå kan vi gjøre noe, for e og ln er inverse funksjoner. Så da får vi ut x i tredje pluss 1. Og vi gjør det.